Press mot distriktene og et tjenestilbud der folk bor er under et enormt press. Som ordfører i en kommune som sa nei til kommunesammenslåing, er neste stikk fra regjeringen å straffe oss økonomisk. Så for de lokale folkevalgte så har det stort sett handlet om å kutte i tjenester og tilbud til innbyggerne de siste årene. Som stortingskandidat for Agder så mener jeg at en av de største oppgavene vi har på Agder fremover, det er å bedre levekårene i landsdelen. Arbeidslivet preges av en deltidskultur, og uføreandelen er høyere enn i resten av landet, spesielt blant de unge. Det er en kjensgjerning at et snevert arbeidsliv leder mange inn på uførestatistikken. Regjeringen har støttet utbygging av kaianlegg i Agder for å skipe ut mye av det sørlandske tømmeret. Det høres flott ut, men det er i prinsippet med på å utarme landsdelen. Det er ikke tømmerstokke eller strøm vi skal eksportere. Det er ferdig foredlet produkter basert på lokale ressurser og kompetanse. Det vil kunne gi flere arbeidsplasser i Agder, både for de som sliter med å fullføre den teoretiserte skolen og de med høyere utdanning. Jeg er veldig glad for at ny grønn industri og fokuset på at verdiene skapes i hele landet er et gjennomgående tema i Senterpartiet sitt program. Og jeg er glad for at vi i Senterpartiet forstår at det må konkrete virkemidler til, ikke bare fagre ord. For er det en ting som er sikkert, så er det at vi ikke kan sentralisere oss ut av levekårsutfordringene. Løsningen er å ta hele landet i bruk og utnytte ressursene vi har på en sånn måte at det kommer lokalsamfunnet til gode. Godt landsmøte.